Velkommen til Satsleksia og Viking Challenge. Vi skal gjennom fem ulike øvelser med fem vikingspillere, hvor de skal i duell med en utfordrer. De vet ingenting om øvelsene de skal gjennom, så det blir kjempespennende. Vinneren stikker av med ett års medlemskap på Satsleksia. Jeg heter Sara Asfaltsdatter, og jeg er 17 år og kommer fra Stavanger. Jeg skal slå Mathias Springaker. Vi har med oss Mathias Springaker og Sara Asfaltsdatter. De skal duellere i den første øvelsen. Dere skal nemlig konkurrere i hvem som kan stå lengst i planken. Hva tenker du om det? Nei, det blir spennende. Har du en personlig rekord? Ja, jeg liker vel rundt 6 minutt rundt det, så... Du tar den utfordringen her? Ja, ja. Ta den på strak arm. Er du god i planke? Nei. Hva er du god på da? Alt unntatt planke. Oi! Herlig god start, hæ? 3, 2, 1. Blir litt nær. Hva er det? Hva er det? Takk i like måte. Du holdt jo nesten i 2,5 minutter. Hvor mye trener du til vanlig? Jeg trener en del, men jeg trener tårn, ikke mye planke. Det var vanskelig å slå, det var jo, men det var gøy at jeg vant da. Siden du da faktisk sto lengst, så er det jo sånn at det er du som er vinneren av ett års medlemskap på Satsleksia. Men siden du er medlem fra før av og trener her, så skal du få lov å gi det til noen du har lyst til å gi det til. Vil jeg nok gi det til Vilde, hvis jeg kjenner godt, eller kjæresten min. Så. Vilde, kjæresten din. Da gratulerer vi til Mathias og til Vilde. Jeg heter Regine Benedicte, 17 år fra Stavanger, og jeg skal knuse Iven Austø.